for oss som har vært med på det, så har det jo vært et sånt lite eventyr, jeg vil si det. Ung næring, men avsprogrammet har logget der helt fra starten av. Som betyr så veldig mye for oppdrettere og næringen. Det er arvesølvet som er blitt foredlet gjennom mange generasjoner, ikke sant? Og det begynte ned på Ås for 50 år siden. Når vi kan fortelle AquaGens historie, så forteller vi også historien til norsk oppdrettsnæring. Fiskeoppdrett i Norge, det var jo nesten ikke eksisterende før 1970. Det var en del pionerer som drev med oppdrett av regnbøret. Og noen av dem igjen prøvde seg også på oppdrett i sjø. Da. Når det gikk å drette opp ørret under sånne forhold, så tenkte vi da at vi ville også prøve laks og ha tro på at det skulle gå. Jeg må si, jeg ser han inne før meg. Grøntvett kom. Det måtte være etter to generasjoner. Dette er en annerledes fisk. Vi startet bygget på søndag, så er det høsten 71. Sammen en dynamisk herremann, Harald Kjærvold. Internasjonalt så var det, dette var helt nytt. De hadde ikke arbeidet med laks og øre, sånn. Utenfor sånn, sin erfaring i landbruket, da, så var jo dette med foredling, avhørd av husdyr, det var jo en viktig innsatsfaktor for å lykkes. Vi startet jo med ville dyr. Gytefiske fra 40 elver, cirka. Og der har vi jo Namsen, Gaula, Nidelven faktisk også. Resultatene var så synlige. Kanskje de trengte å si det, men vi var pionerer egentlig. Etter hvert så vokste han dobbelt så fort. En dramatisk reduksjon i fôrforbruk, ikke sant? Dette var nytt for næringen, og effekten var så dramatisk at det spredte seg fort. For meste så var det 13 oppdrettsanlegg langs hele kysten som var med og oppformerte Rogna. Og denne veksten her, den skjedde jo ikke uten litt sånn voksesmerter da. Ble 143 000 laks destruert? Lakseparasitten har påført samfunnet et inntekt. I visse sammenhengen så var jeg ikke noe særlig glad i å si at jeg jobbet i oppdrettsnæringen. For den hadde ikke noe særlig godt renommé lenge. Markedsreguleringen, den kom jo også ut av kontroll. Slik at i november 1991 så måtte FOS gå til skifteretten. Og i og med at det her var den største eieren, så holdt jo anlegget på kjøkseter på å gå med i dragsuget. Da. På et tidspunkt da, så var de innstilt på å etablere sitt eget avlsselskap. Og det gjorde de faktisk også, og etablerte et selskap som het AquaGen. Mye av det jeg har snakket om, det har jo vært ganske vanskelig. Da. Men etter at jeg sluttet, så vil jeg si at det er liksom blitt en bedring. Da. Den blir å regne med på linje med alle andre næringer, og kanskje framheve også som en næring som har fremtiden for seg. Kanskje det viktigste biten i den nye teknologien er koblet opp mot sykdomsmotstand. Her er en kontinuerlig prosess. Laksen har ikke gått i så mange generasjoner, 13 generasjoner med årsarbeid. Det betyr at vi fremdeles har potensialet til å endre veldig mye. Å bli med på en prosess der du virkelig tar i bruk ny teknologi som gjør en stor forskjell ute i en næring, altså. Det er veldig mange som deler æra i AquaGen for at vi får til det vi gjør. Og det er nok AquaGen har i ryggmargen, det evighetsperspektivet. At vi kan utnytte havet og de ressursene som er der på en fornuftig måte til å føde den store befolkningen i verden. Helt utrolig.